Hei jenter, velkommen i dag da. Her på Husbryden i Tønsberg så har vi masse aktiviteter. Vi har aktiviteter for alle aldre. Og holder fint inntil kanten der. Så. I dag er det et barnekurs her. De både syr og vever og forsøker å prøve seg på forskjellige teknikker. Dette har vi fått til. Først og fremst fordi vi jobber masse for å få det til, og da den støtten som vi får fra Sparebankstiftelsen er helt fantastisk og veldig viktig. Vi har fått midler til utstyr som vi trenger for oss å få gjort de forskjellige oppgavene. All den støtten vi har fått fra Sparebankstiftelsen har jo bidratt til at vi har fått et veldig godt kreativt tilbud til barn og unge. Ja, det er veldig gøy å være her. Jeg har vært med i 4,5 år. Jeg driver også med dansing, og så synes jeg det er veldig gøy og fluffy å være kreativ og håper at flere kan bli med på dette da. Vi synes det er veldig viktig at barn og unge har mulighet til å ha kunst og kultur som fritidsaktivitet. Å jobbe med hender og lære seg å lage ting, og det er nesten ikke undervisning på skolen lenger. Og det er mange teknikker som er i ferd med å dø ut, og derfor så synes vi at vi gjør en viktig jobb med å lære barn disse teknikkene. Jeg synes det er veldig gøy å sy, fordi da kan man lage forskjellige ting. Jeg vet egentlig ikke helt om jeg skal gi den bort eller ikke. Det er et veldig stort prosjekt. Det er et veldig samhold i Huslivslaget rundt prosjektet. Det er en kjempestor dugnadsånd for å få det til. Og det er et prosjekt som er kjempepopulært i lokalsamfunnet. Prosessen med å søke midler har vært veldig enkel. Det blir avertert i aviser og på nett. Hvis man bare har planen klar, så er det veldig enkelt å kunne søke.